Hallo, mann. Hallais. Sånn synes du det går? Det går vel ternekast 4, gjør ikke det? Men hva har du for å få oss opp til en femmer? Jeg tenkte jeg skulle snakke om den alltid like ydmyke Joralf Gjerstad. Snåsamann. Fordi Aftenposten skriver i dag at Snåsamann blir millionær på den nye boka si. Som ikke helt stemmer. Snåsamann var allerede mange millionær. Det er hans femte selvbiografi. Nå vet jeg han veldig ydmyk, han hater oppmerksomhet, men det er hans femte selvbiografi. Nå har ikke jeg noe problem med at han svindler lettlurte mennesker i det hele tatt. Og det er det han gjør. Folk sier han tar ikke betalt. Nei, men han tar imot gaver. Det var en fin måte å unngå skattemyndighetene på. Men det har ikke jeg noe problem med. Mitt problem er mediedekningen. Altså, det er så jævlig forbannet ukritisk. Dagbladet og VG spesielt. Skriv helt, Snåsamann har varme hender. Hva betyr, hvor mange grader er varme hender? Jeg blir lite nøyaktig. Nå betviler jeg for så vidt ikke at han har fysisk varme hender. Jeg mener, denne dildoen vandrer jo åpenbart rundt i en kontinuerlig, dement feberfantasi. Jeg tipper han er varm over hele kroppen. Det betyr ikke at han kan helbrede mennesker. Her er mitt tips, Snåsamann. Hvis du vil tjene til livets opphold på en ærlig måte, og du hater oppmerksomhet, bli sidekick på showman. Det fungerer helt perfekt.